Jula gjør livet enklere. Hos oss finner du alt du trenger til prosjektene dine. Og akkurat nå har vi lave vinterpriser. Gå ikke glipp av et par antistatiske vernesko til kun 149 kroner. En praktisk trehylle for alle typer oppbevaring til bare 99 kroner. Og en sammenleggbar 3D-mølle med pulsmåling til helt utrolig 2699. Finn flere kupp I vårt nyeste kampanjeblad på jula.no. Velkommen til jula. Alt til hjemmefiksere og proffe.